Nå skal jeg vise hvordan vi kan måle vinkler i GeoGebra. Her har jeg tegnet en stråle fra A gjennom B og utover, og en annen stråle fra A og gjennom punktet C. Skal jeg måle vinkelen A her? Og da velger jeg verktøyet vinkel. Og den enkleste måten å måle den vinkelen på er å klikke på høyre vinkelbein og så på venstre vinkelbein. Da ser vi at vinkelen her er 25,3 grader. Vi kan også måle vinkelen med å klikke på punktet B, så i toppunktet A, og så i punktet C. Altså først et punkt på høyre vinkelbein, så toppunktet, og så et punkt på venstre vinkelbein. Så vil jeg vise hvordan vi kan finne vinkler i en mangekant. Og da bruker jeg mangekantverktøyet til å lage en tilfeldig femkant her. Og for å finne alle vinklene samtidig, så kan jeg ta vinkelverktøyet, og så klikker jeg midt inn i femkanten. Og hvis jeg flytter nå på et av punktene her, la oss si jeg flytter på punktet A, så oppdaterer størrelsen på vinklene seg automatisk.